Beskytt hendene med Atrix før arbeidet. Silikonet i Atrix verner huden som en usynlig handske. Så kan de pusse og skure. Nå kan vann og vaskemidler ikke skade huden. Smusk kan ikke sette seg fast i porene. Håndvasken er fort gjort, og arbeidshendene er på ny blitt fine selskapshender. Atrix på hånd, på forhånd.